8 løp FM4 uten Elverød Steffen med 10 Buklevin Josef Lotten som favoritt. Vi I gang med 8 løp FM4 Kjapp ut Realvin SK som har linken til 5 Bjørnemir Faksen Galoppen Kenya Tredje hest 2 Nergårds Driva Gått I gang fra tillegg nummer 10 Buklevin Det også 12 Lin Jim. Storgalopp I en Kenya, og så hadde prins Hulv innom galoppen, og så nummer 9 Myrheng Braga vært innom galoppen, så galopper også 5 Bjørnemyr Faksen på den første svingen. Og 3 Alvin Esko I føringen, nærmer seg den gjør 10 Buklevin. De Buklevin opp utvendig, bak I disse har vi nummer 12 Lin Jim, deretter 14 Bjørhjel som har kommet fint I gang. 10 Buklevin der frem opp, når de første 5 etter 29-5. 10 Buklevin I feiringen, 3 Alvin Esko I ryggen bak den 12 linjen, deretter 14 Bjørhjel, deretter så har vi som femte 2 Nergårds Driva. Nergårds Driva som har en par lengder ned til de andre, anføres av 13 Trons Piril, utenfor den 6 H-kole. Så har vi 15 Lindstjern, deretter nummer 9 7 Myrheng Brage. Bak den 5 Bjørnemyr Faksen så har vi en Kenya og 8 Prins Ulvi. Flotten I føringen med 10 Buklevin som favoritten. Og bak seg 3 Alvin Esko som utenfor skjær 12 linje. Deretter Jan Utvendi 14 Bjøre. Det bra oss de første 1000. De settes til 32,5. Drøy rundt igjen av 8 løp FM4. Med favoritten brem stander om nummer 10 Buklevin. Får en trykk av 12 linje, men sterk sak som kommer opp utvendig og setter press på favoritten 10 Buklevin. Par lengder til 3 Alvin Esko, 14 Bjørhjel. Par lengder 1 til 2 Negars Drivia. Deretter 4 Ruskli Odin. Så har vi 6 HK Olof Vias på undersjø nummer 7 Myrheng Brage. Deretter 13 Trons Pirilien Kenya og 15 Lindstjern. En duell der fremme. Det 10 Buklevin, 12 Linium som har noen lengder til 3 Alvin Esko, 14 Bjørhjel. Stikker ned til 2 Nergårds Driva. Fortsatt det 10 Buklevin som holder sin lengde til 12 Linium som forsøker å gå I nær kampen I. Så en par lengder til 3 Alvin Esko, 14 Bjørhjel, stikker til 2 Nergårds Driva. Deretter 7 Myrheng Brage på vei frem, sammen med 6 Håke Ole. 500 meter igjen til mål, 500 meter nå etter 28. Med 10 Buklevin rykker til seg lengde til 12 Linium som har en par lengder til 3 Alvin Esko, som utenfor seg 14 Bjørhjel. Det bytter litt for Tonegårds Drivia, frem på inneren 6 HK, Olivias på underkommer 15 Lindstjern, deretter Skymering Brage, som også begynner å få problemer. Flotten kommer ensam ut I oppløpet med nummer 10 Buklevin. 10 Buklevin har gjort sitt første feilfri. Det har bare 200 meter igjen, og 10 Buklevin helt klart bedre enn de andre. 3 Alvin Esko forsøker å utfordre 12 linjer om andre, gjør også det. Helt overlegen I regi Geir Flåten 10 Buklevin som han var god. 10 Buklevin som kjører 28-5 den siste runden. 3 Alvin Esko og Thor, enten 15 Lindstjern eller 12 linje blir 3.